Trommis fra langt. De var skremt, de sprang rett på. Kjem til flere etter. Ja, kjem en æske. Kjem en elvokse. Ja, det er skjønt. Kjem en jævla elvokse. Han har jaget. Han har jaget. Han er helt sikkert. Hvor er det? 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 Da har du oksen, ja. Det er to hoved som er lagt. Sånn er fin i kart. Jeg slakte vekk på en 250 kilo. Herregud, for du har vaset sent. Ja, det var Tommy. Tommy! Sett han på, altså. Har du rødt flagg å veste med? Jeg vet ikke hva. Jeg har rødt flagg å veste med. Ja, så! Ja, Tommy! Ja, hør da. Ja, det er helt sur. Hva tung er han i en tynn sjå, da? Er det mange tager? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tager.